Hei, jeg heter Tina Marie. Jeg 19 år og kommer fra Mosjøen. På fritiden min så liker jeg å stå på snowboard, spesielt om vinteren. Og om sommeren så synes jeg det veldig artig å stå på rulleskøyter, så jeg prøver å få gjort det mest mulig når det er fint vær. Jeg arbeider på Eurosko, og jeg trives utrolig godt der. Det er, alle de jeg arbeider med, de er kjempesnille, og vi har det artig hver dag, og det kommer nye sko inn hver dag. Og jeg, nå har jeg liksom greid å få styr på det her, og ikke kjøpe alle skoene som kommer inn da. Flott, da prøver vi. Hvis jeg kunne vært statsminister for en dag, så har jeg ville hjelpe de eldre til at de kunne få komme seg mer ut og ikke vært sett inne dagen lang, og liksom hjelpe folk til at de skal ha det bedre. Kanskje få ned skatten litt, sånn at folk får bedre råd. Men jeg synes da at de eldre har det bra, det betyr veldig mye. For jeg har selv arbeidet på sykehjem, og jeg vet hvor fælt det er å se at de faktisk ikke greier å komme seg ut. Jeg har meldt meg på Frøken Norge, for jeg har alltid hatt en drøm om å bli modell. Det er liksom noe jeg brenner for, og jeg vil gå denne veien for å prøve å kanskje komme bedre fram. Det jeg har veldig lyst til å oppnå, da, det er å bli førstemodell, og kanskje greie å få rettet opp det der at de som har anoreksi og har en BMI under 16 burde legge på seg litt, at de får catwalk-modeller som er normalvektige. Sånn som jeg har former, og jeg vil liksom prøve å komme frem med det, ikke bare det som er rett ned og bein. Mange jenter sliter bare mer og mer med forskjellige spiseforstyrrelser, og det er veldig alvorlig. De to svakhetene i livet mitt er shopping og sjokolade. Jeg tenker ikke så veldig mye over at sjokoladen har så mye betyr på meg, trening og mye, men jeg trener hver dag, og det er bare for at jeg liker å holde meg i form, og man får mer energi når man er på trening hver dag. Og det liksom, du kjenner at du er våken om kveldene, og alt blir mye bedre.